Vi takker deg, vår Herre og Frelser, at du er trofast og tilgir oss alle våre synder, for blodets skyld. Vi takker deg, vår forløser og frigjør. Herre, gi oss nåde å søke deg til enhver tid, og ikke minst i denne onde tid vi lever i dag. Herre, jeg ber at du ville sende en vekkelse over vårt land, fra landsende til landsende. Så ber jeg at du lar meg få alt det jeg trenger her nå for å bære ditt ord frem. Herre, tal du til oss, og gi oss nåde til å høre. Amen. Det er Guds ord vi nå skal lese, står i 5. Mosebok. Der står det i 4. kapittel, og vers 29-31. Der skal de søke Herren, din Gud. Og du skal finne ham når du søker ham av alt ditt hjerte og av all din sjel. Når du er i trengsel, og alle disse ting kommer over deg i de siste dager, da skal du vende om til Herren, din Gud, og høre på hans røst. For Herren din Gud er en barmhjertig Gud. Han skal ikke slippe deg, og ikke la deg gå til grunne. Han skal ikke glemme den pakt med dine fedre som han tilsvor dem. Amen. Det er talt om Israel, men det står i 1. Korinterne 10:11 at det hendte dem som forbilder, men er skrevet til formaning for oss til hvem de siste tider er kommet. Ordet begynner med der. Der skal de søke Herren. Og hvor? Leser du avsnittet foran, ser du at Israel er spredt omkring blant folkene på grunn av sine synder. Det er nødens tider. Og vi ser hvordan folket blir smittet av hedningefolkene de er kommet til. Innflytelsen trenger inn mellom Israels folk. Avgudsdyrkelsen. De begynner selv å dyrke avguder. Og meget annet. Der i den elendigheten er det står, der skal de søke Herren, din Gud. Og søker du ham av alt ditt hjerte og all din sjel. Vi har hørt et eksempel på en som gjorde det nå, om denne synderinnen. Å søke Herren av hele sitt hjerte er nettopp å komme på den måten der. Jeg kunne nevne en annen også. Som søkte Herren av hele sitt hjerte. Enda det så ut som det skulle være for sent. Og det var røveren på korset. Det er ikke en trelldom. Og det er ikke anstrengelser, ørkesløse anstrengelser å søke Herren av hele sitt hjerte. Av all sin sjel. Og vi kommer tilbake til det til slutt om Gud vil. Når du er i trengsel. Når alle disse ting kommer over deg i de siste dager. Da skal du vende om til Herren, din Gud. Og høre på hans røst. Vi er kommet i trengsel i dag, Guds folk. Mer og mindre. Men det er ikke noe Guds folk i dag som ikke er i trengsel. Og trengselen begynner merkbart å synes i vårt land. Ikke bare slik som jeg har vært vant til at det er vanskelig å være en kristen bestandig. Men det begynner simpelthen snart å bli farlig. Vi begynner å bli beskyldt både for det ene og det andre når vi tror på evangeliet. Vi begynner å holde på oss at vi skal forplikte oss til å gå inn i organisasjoner, politiske organisasjoner,
er kommet opp på prestemøtet til og med og går inn i LO, som er en gudfiendtlig organisasjon. Det er ikke lenge før de forlanger det samme av oss i Misjonssambandet. Det kommer så snikende, så umerkelig, og det ser så ufarlig ut, at dette kan vi godt forene med å være kristne. Nå vet vi fra Herrens ord hvordan tidene blir etter hvert. Og jeg vil henvise til det som Jesus sier, for det er ham vi skal høre på. Hva mennesker mener og tenker og sier, det spiller ingen rolle for oss. Det står at når det kommer slike tider, så skal vi høre på hans ord. Og Jesus er den som har sagt oss hvordan dette er. Han svarer på spørsmålet fra apostlene. Hva er tegnet på ditt komme og på verdens ende? De spør ikke om tegnene i flertall, men om tegnet i entall. Og Jesus taler om tegnet, ikke om tegnene. Og han sier at en dag skal menneskesønnens tegn vise seg på himmelen. Det står i Matteus 24:29 det. Da skal menneskesønnens tegn vise seg på himmelen. Hvilket tegn det er, vet vi ikke, men fra gammel tid av har de kristne regnet med at det er korsets tegn, og det er vel ikke usannsynlig. Men i hvert fall er det et tegn som alle mennesker, alle i hele verden, forstår. De skjønner at Jesus kommer igjen, og at dette er hans tegn. Og så står det, og alle jordens slekte skal jamre seg. Da skal de rope til fjellene, fall over oss, og til høvene, skjul oss. For det tegnet viser seg på himmelen, stanser all virksomhet. Da er ikke tid mer, står det i Johannes åpenbaring. Det vil si den tid vi har levd under, de vilkår som har rådd her på jorden, er nå slutt. Da blir det en jammer over hele jorden. For da innser menneskene at det var Bibelen og de kristne som hadde rett. Og det er for sent nå. For første gang og for sent innser menneskene det var Jesus som hadde rett. Den dagen nærmer seg. Men før det tegn kan vise seg på himmelen, forteller Jesus at det er mange ting som må skje. Ofte kaller vi disse tingene for tegn, men det er ikke Bibelens uttrykksmåte. Det er forskjellige begivenheter av forskjellig art som må skje. Og det første Jesus sier til sine disipler er det, se til at ikke noen fører dere vil. Jeg undres på hvor mange som er blitt ført vil i disse spørsmål bare siden jeg var ung. Alle teorier, meninger, merkverdige ting som er sagt om Jesus komme bare siden jeg er ung. Se til at ikke noen fører vil. Mange skal komme i mitt navn og si jeg er Messias. Og de skal føre mange vil. De skal altså komme og påberope seg at de er verdens frelser. Messias betyr her altså den som Gud har utsendt for å rette opp alle forholdene i verden. Det er mange som har kalt seg det, kalt det av politikere og fyrster og forskjellige, uten at jeg skal nevne mer om det. Og det er mange som påstår at bare de får sitt politiske syn igjennom, så blir det gode kår her i verden. Å, hvor dumme de er. De som sier bare vi får en annen ordning, bare blir kvitt kapitalismen, bare vi får sosialisme for eksempel, så blir det helt andre tider. Og hvor dumme de er! Akkurat som det underligger i samfunnsordningen.
Nei, du, den ligger i menneskenaturen. Få vekk egoisme og selvhevdelse. Trang til å være rik. Få vekk herskesyke og misundelse. Og så videre, så kan du tenke at det kunne bli andre kår her i verden. Det er ikke samfunnsordningene, det er menneskene. Det sier Guds ord. Og den som tror noe annet, han er rett og slett dum. For ikke å si det som verre er. Og så sier Jesus videre, de skal høre krig og rykter om krig. Så sier han, se til at dere ikke lar dere skremme. Det er mange som har latt seg skremme i dag. Åh, redde de er. Og våre politikerne våre skjelver i dag. Jeg tenker bare den idiotiske forhandlingen om disse her forhåndslagringen, eller hva det er. Noe som spiller så uhyre liten rolle. Og de diskuterer dagvis og gjør det til en svær sak. De er redde. Her kommer Jesus og sier, se til at ikke lar det skremme. Vi skal høre krig og rykter om krig. Og det skal være hunger og jordskjelv både her og der. Men alt dette er begynnelsen til vene, sier han. Når Jesus kommer igjen, så blir det en gjenfødelse av himmel og jord. Jesus kaller det simpelthen for det i Matteus 19:27. I gjenfødelsen, når menneskesønnen kommer igjen. Og det er gjenfødelsen av himmel og jord han taler om der. Som alle fødsler, så varsles den også av veer. Og dette som vi hører om all elendigheten som vi lever midt oppi, det er begynnelsen til veene, sier Jesus. Det varsler nye tider. På den måten som Jesus taler om dem, når han kommer igjen. I den skikkelse himmel og jord har nå forgår de. De kommer igjen som en ny himmel og en ny jord. Gjenfødt skikkelse. Under alt dette, sier Jesus, da skal de forføre, da skal det komme trengsel over dere, og de skal slå dere ihjel. Og skal hates av alle folkeslag for mitt navns skyld. Vi ser dette også. Forfølgelse. Og at man også blir slått ihjel for Jesu navns skyld. Det er mange steder det skjer. Og vi vet ikke hvor lenge det er før det skjer åpenbart også her i landet. Det kan ikke vi avverge. Men da kommer noe som er trist. Da skal mange ta anstøt. Slike som har vært kristne. De skal forråde hverandre og hate hverandre. Og mange falske profeter skal oppstå, altså falske forkynnere av Guds ord, og føre mange vill. Og fordi urettferdigheten tar overhånd, skal kjærligheten bli kold hos de fleste. Men den som holder ut inntil enden, han skal bli frelst. Det høres ikke ut å være livlig. Og det er dette det er tale om når alt dette kommer over eder i de siste tider. Og så kommer det, og dette evangelium om riket skal forkynnes over hele jordriket til et vitnesbyrd for alle folkeslag. Og da skal enden komme. Misjonen stopper ikke i trengselstidene. Vi skal ikke slutte å samles om evangeliet. Vi skal ikke slutte å sende ut misjonær. Å nei! Det skal Herren sørge for. Og du husker hva han sa. Jeg er med dere alle dager inntil verdens ende. Av og til hører han dette at nå er det snart slutt på hedningemisjonens tider. Nei, kjære venner, den tar aldri slutt. Hedningenes tider i Jerusalem er det tale om i det ordet uten at jeg skal komme inn på det akkurat nå.
Men du vet at i alt dette har Herren sin velsignelse over misjon. Så tales det videre om ødeleggelsens vederstyggelighet på hellig grunn, som profeten Daniel har talt om. Den som leser han ser til å skjønne det, står det. Det er antikrist det. Antikrist, det betyr to ting på en gang. Den preposisjonen anti, den betyr imot i fiendtlig mening, og samtidig betyr den også i stedet for. Og begge betydningene er med. En som er Jesu Kristi rake fiende og motstander, han vil kreve å ha Jesu Kristi plass blant de kristne. Jesu Kristi fiende og motstander, han vil bli hyldet i stedet for Kristus. Han kommer til å kreve det av oss. Og det blir for oss som det var for eksempel i Smyrna og andre steder i Lille Asien. Der måtte de få en erklæring om at de hyldet keiseren som Gud. Hans bilde ble stilt ut på torvet. Og alle måtte gå forbi det og gi det anerkjennelse at de hadde keiseren som Gud. Så fikk de en erklæring, og den ga dem rett til å handle, kjøpe og selge og få arbeide. Og de som ikke hadde den, hadde hverken rett til å få arbeide eller til å kjøpe eller selge. Så ble det sendt ut kontrollører da, omkring i hjemmene, som kom med visse mellom og kontrollerte om de hadde denne lisensen. Den kunne ikke de kristne ta, vet du, den gangen. De svarte, vi har én Herre, Kristus. Han er vår Gud. Og de nektet, og de fikk ikke denne lisensen. Hvis det da kom kontroll i et kristent hjem, resulterte det at hele huset ble ført ut og drept. Og det visste de som ble kristne. De som ga seg over til Jesus og trodde på han, de visste at dette risikerte de. Og aldri har evangeliet hatt slik fremgang som da. Det kan gi oss noe å tenke på det. Disse tidene kommer igjen. Får vi se hvordan det går. Jesus har sagt, da skal mange ta anstøt. Kjærligheten skal bli kold hos de fleste. Det er vondt å si det, men det er Jesus som sier det. Ikke bare å si en annen. Og så begynner det å komme rykter da. Nå er Messias kommet, nå er han i anmarsj. Jeg hørte for 4-5 år siden er det vel. Troverdige kristne mennesker ellers altså. Sånn som du ellers har tillit til som kristne sier at de hadde sett Jesus sitte i baksetet i en bil i Kristiansand. Ja. Kan du tenke deg noe så forferdelig? Det sa de på ramme alvor. Det minner om det som Jesus sier. Om de da sier til dere, se her er Messias, eller se der, da skal de ikke tro det. For nå må du høre, for falske messiaser og falske profeter skal oppstå og gjøre store tegn og under. Så at enda de utvalgte skulle føres vill, om det var mulig. Hører du at Jesus har sagt det? Han fører til, se, sier Jesus, jeg har sagt dere det forut. Det skjer store tegn og under, som ikke er av Gud. Derfor sier Jesus, sier de han er ute i ørkenen, så gå ikke ut der. Sier de han er inne i kammeren, da tro de ikke. For like som lynet går ut fra øst, skinner like til vest. Således skal menneskesønnen komme være. Der vår åtsel er, der skal ørnene samles. Der taler Jesus egentlig om sitt første komme. Alle troende kan se dette, ikke verden.
For de troende blir det som et lyn som går over tvers over himmelen når Jesus kommer igjen og henter sine. Det ser ikke menneskene ellers. Livet går sin gang videre, og det kommer stor vekkelse etter at dette er skjedd, og spesielt under Israels ledelse, for da skjer også Israels omvendelse. Og så hender det da at etter disse dagens trengsel, så blir solen formørket, og månen skal ikke gi sitt skinn, og stjernene skal falle ned fra himmelen, og himmelens krefter skal rokkes. Da skal menneskesønnens tegn vise seg på himmelen. Og de skal se ham komme i himmelens skyer med kraft og med egen herlighet. Han skal sende sine engler ut med basunens veldige røst og samle sine utvalgte fra de fire verdenshjørner. Det er den endelige dom. Men Jesus kommer igjen til. Du ser hva vi har å vente oss. Og du ser hva Gud som mener når han taler om når du er i trengsel. Når alle disse ting kommer over deg i de siste dager. Hva skal du gjøre da? Du skal omvende deg til Herren din Gud. Og høre på hans røst. Det som er det alvorlige i dag er at de kristne har ikke gjort det. Vi hører på radio. Vi ser på fjernsyn. Vi blir forgiftet innenifra. Verden, verdsligheten, synden er i hjemmene, også hos de kristne. Folk hører på sine omgivelser. Og så skjer altså det som skjedde i Israel, at de hører på hedningene. De blir influert, påvirket av hedenskapet, av gudfientligheten. Jeg tenker for eksempel på de dyrket hedenskapet. De hadde en bestemt sang og musikk i hedenskapet. Som de dyrket heden sine guder med. Den ble innført i Israel. Sang og musikk for avgudene. Den ble brukt i Israel. På deres oppbyggelsesmøter. Hvor falske profeter talte. Og det er det profeten sier om i Amos 5. Jeg hater eders larmende sanger. I dag har den innflytelse fra hedenskap og verdsligheten trengt like inn i våre oppbyggelsesmøter. Og så ser ikke våre åndelige ledere det. Og de påstår at det er ikke en satanisk ånd i musikken. Den er i seg selv nøytral. Det kommer bare an på hvilke symboler man tillegger den. Her er musikk som er komponert av menn som dyrker Satan, og som er skrevet til ære for Satan, som er kommet inn og i dag brukes i kristne møter. Jeg spør dere, kjære venner, hva er det vi skulle gjøre når det kommer trengsel, og når alle disse ting kommer over oss? Nei, sier Herren. Da skal du omvende deg til Herren, din Gud. Da skal du høre på hans røst. Og jeg skal love deg, du blir upopulær. Du blir ikke forstått. Og du blir tillagt av verdens falske motiver. Det gjør du. Men det lønner seg. Her er atskillig i denne forsamling som mer og mindre har lederskap i Guds rike. Hører du dette? Og hører du, dette er det ikke noe jeg sier. Herren har talt til meg om dette først. Jeg står jo her som et redskap for Herrens eget ord.
Og da spør jeg, vil du høre på Herren, eller vil du det ikke? Hva tror du vår kristen virksomhet blir verd ettersom tiden går? Hvis ikke vi hører på ham. Det er 80-årsjubileum i kretsen i dag. Hva tror du de som var med og startet hadde sagt om de hadde sett tingenes tilstand i dag? Hva tror du våre beste foreldre, de som er eldre i dag, hadde sagt om de hørte en dagsnyttsending? De hadde ikke fått sove. Men vi har vennet oss til det. Vi er som folk som bor i nærheten av en stor foss. De hører ingen fossedur fordi de er vant til den. Vi har vennet oss til det. Og derfor er det Herren sier dette. Når disse ting kommer over i de siste dager, da skal du omvende deg til Herren, din Gud. Og dette er ikke et krav, men det er en rett, en velsignelse. Du skal høre på hans røst. Det er jo hva Jesus for eksempel har sagt om disse ting. For, står det, Herren din Gud er en barmhjertig Gud. Han skal ikke slippe deg, og ikke la deg gå til grunne. Nei, det gjør han ikke, nei. Vi kommer til å pådre oss misforståelser, hat og meget annet. Vi blir ikke forstått i såkalte kristne kretser engang. Vi kommer til å bli sett på som noen merkelige mennesker som ikke er ved sine fulle fem, som hører på Herrens ord og skal kalle ting for synd som alle mennesker uten videre godtar. Det kan jo egentlig ikke være så galt, sa en meget kjent og ledende kristen engang. Det kan ikke være så forferdelig galt allikevel om to lever sammen uten at de virkelig er gift. Altså dette såkalte papirløse ekteskap. Det er bare å si det om dette, at det er hor. Og du skal ikke drive hor, sier Guds ord. Men her kommer inn et annet syn. Og det heter, vi får ta opp til ny vurdering. Det har jo vært slik gjennom årene. Nå må vi ta det opp til ny vurdering. Og nå holder man på å ta kristendommen opp til ny vurdering. Se, det gjør menneskene. Det gjør de religiøse. Det blir det offisielle. Ta hele kristendommen opp til ny vurdering. Men Gud sier, da skal du omvende deg til Herren din Gud og høre på hans røst. Det er Herren din Gud som er en barmhjertig Gud. Du finner ikke mye barmhjertighet hos djevelen. Han er en manndrape fra begynnelsen, og har det ene mål å bringe oss alle inn i den evige død. Men Herren din Gud er en barmhjertig Gud. Han skal ikke slippe deg. Han skal ikke la deg gå til grunne. Han skal ikke glemme sin pakt med dine fedre. Det var Guds nådepakt som han opprettet med Abraham blant annet. Om en evig forløsning i Jesus Kristus for hele menneskeheten som er skjedd ved Jesu blod. Dette var Guds ord i kveld. Vi må takke at han taler til oss. Og det vil vi gjøre, Herre. Vi takker deg for budskapet. Om vi må bøye oss og bekjenne, vi har syndet. Ja, Jesus, vi har syndet. Vi har gjort ille. Vi har vært ugudelige. Vi har satt oss opp imot deg. Vi har brutt dine lover og dine ordninger. Og vi har ikke hørt på dine profeter. Og ditt ord er ikke kommet til rett iblant oss. Herre, tilgi oss. Ta imot oss for Jesu skyld. Gi oss å omvende oss til deg og høre på din røst. Så
så vil jeg takke deg at du taler. Og be at, ja, Herre, vi må høre oss av blodets synd. Ber at det kommer vekkelse iblant oss og over hele vårt land. Og at du, som er en barmhjertig Gud, at du vil sette vakt ved vårt lands grenser. Det er deg vi frykter. Det er deg vi tror på. Det er du som er vår redning, Herre. Og vi bekjenner, til deg har vi satt vår lit. Amen.